Det her er jo et samarbeidsprosjekt mellom Bioteknologinemnda, Fritt Ord og Vitenskapsteoretisk Forum ved NTNU. Og retten til barn, krav til foreldre, skal være litt innleder, og så skal jeg presentere de som skal holde innlegg etterpå. Og så skal Sissel Rogne, som er direktør i Bioteknologinemnda, overta som styrer når vi skal debattere. Jeg har mange hatter på. Den største hatten i dag er nok kanskje medlem av Bioteknologinemnda. Og jeg skal prøve å lage hvertfall den fertilitetsgreia, være litt stille akkurat nå. Så kommer det til å gå rundt en liste. Og da er det de som har lyst til å få bladet som Bioteknologinemnda utgir, som heter Genialt, tilsendt. Skriv seg på den lista. Og hvis du vil ha melding på e-mail fra Bioteknologinemnda om møter som ligner de her, eller alle møter som Bioteknologinemnda har ansvaret for, så sett opp e-mailen din også. Hvilke drivere er det i denne prosessen vi skal snakke om nå? Vi har en tendens til å fokusere veldig på teknologi. Og vi som er teknologer sier at ja, det er bare en bit av kaka. Altså teknologiassistert befruktning har muliggjort en del ting. Men det har ikke vært interessant uten at du hadde en kulturendring. Og da er åpenhet om seksuell legning og kjønnsidentitet. Og så det med barnet, familien, fra kjernefamilien til storfamilien og annerledesfamilien. Hvis du tar litt av teknologien først, så er ikke assistert befruktning noe nytt. Her er arvet fra en gammel tante som var barnløs. Hun har ikke sagt et ord. Men ut av arvet hennes, nær sagt, så kom da en bok fra tidlig 50-tallet som heter Proverørsmenneskene. Og der lå det vist ut klipp i debatten om inseminasjon fra slutten av 40-tallet, begynnelsen av 50-tallet, hvor mye av ordene og begrepene og tankene var nærmest identisk med det vi har hver eneste gang vi flytter en teknologisk grense her. Det er hvordan går det med ordene, nei, med barna. Det er teknologien som overtar og styrer. Spesialisterne er enfoldige. Barn kan aldri redde et ekteskap, og så videre. Resten av assistert befruktning ble i grunnen utviklet i 70- og 80-tallet. Så det er ikke hårresende nytt. Egg hentes ut fra kvinner befruktnes. Det visste man i 70-tallet. Første barnet kom jo i slutten av 70. Eggdonasjon, midten av 80-tallet. Befruktet egg kan settes i som annen kvinne, altså embryodonasjon eller surrogati, også fra 80-tallet. Så det er ikke det at vi står midt i den diskusjonen som vi har nå, er ikke det at teknologien har blitt utviklet nå, men det er fordi at vi har funnet ut at vi kanskje skal ta den i bruk nå. Hva med noen kulturskifter? Vi har fått større toleranse for seksuelle minoriteter. Jeg husker jo fra noen som er like gammel som meg i Trondheim, vi visste om én homse. Han hadde et navn, alle de andre var skjult, og ingen lesba som i Trondheim i 60-tallet. Og de har jo kjempet seg frem nå, og blir da akseptert, og har jo fremtredende posisjoner i samfunnet, uten at det er noe big deal. Så det er mindre skam og avvisning enn før. Neste lag ut er jo personer med kjønnsidentitet, jeg kaller det problemer, utfordringer. Jeg har selv et barn som er sånn. Fordi at det viser seg jo at biologisk kjønn, psykologisk kjønn og seksuell legning samvarierer, men ikke koblet. Så det kan opptre alle mulige varianter her. Så det er vanligere enn det man tror å være født i det som de kaller feil kropp. Vi hadde en konferanse om det i dag i Trondheim. Og de nå går gjennom samme type kamp for rettigheter og aksept som homofile og lesbiske har vært gjennom tidligere. De har ikke kommet helt til det temaet som vi har i dag, som er rett til å bli foreldre. De er fremdeles på retten å få være den de er. Hva forstår vi med en god familie? Sant? I gamle dager så var jo det mor og far, sant? Og to barn, helst av hvert kjønn. Og de holdt samme livet ut, og alt var hyggelig. Og satt med konfirmasjon. Og så har vi da fått ulike varianter. Nå er mine barn, dine barn og våre barn. Sant? Det er over halvparten av familien er jo en annen konstruksjon enn der kjernefamilien. Og hva med enslige? Ganske mange er enslige etter samlivsbrudd, men en del begynner å bli enslig etter eget valg. Og hva med likekjønnet par?
lesbiske eller homofile. Hva er barnets beste? Det er et sånt begrep vi bruker ofte, tror jeg, uten at vi vet hva vi legger det. Hva er innholdet i barnets beste? Og hvordan skal du vurdere det? Skal du tilnærme det som er nærmest en verdibasert vurdering av hva vi mener som er til det beste for barnet? Og da tar vi gjerne utgangspunkt i den kjernefamilie-idealet igjen. Og så har vi i de siste 15 årene hatt en veldig vekt på at biologi er viktig. At det å vite sitt biologiske opphav er jo sagt en menneskerett. Mot det står kanskje etter hvert en empirisk basert vurdering som blir rett og slett, hvordan går det nå med de her barna som er født inn i ulike konstruksjoner, om du vil, familiekonstruksjoner. Så hvis du ser på empirien, altså følge barn som er født i, etter assistert befruktning av par, enslige, heterofile, lesbiske, enten om det egne kjønnsceller, donorskjær, egg, surrogati, homofile menn som har fått barn ved hjelp av eggdonasjon og surrogati. Om du følger barna her, så er det gjennomgående at barna har det bra. De har normal fysisk og psykisk utvikling. Det har ikke noen problematiske relasjoner til omsorgspersoner. Men, og det er en gjennomgangstema hele veien, åpenhet. Viktig at barnet vet hvordan det har kommet til. Og det som ser ut til å være mye mindre viktig hvis først åpenheten er til stede, er den biologiske tilknytningen. Antagelig mye mindre viktig enn vi har postulert i stunden nå. Hvis du ser på adgangen til assistert befruktning, så er de som driver det, og vi har en representant som skal innlede etterpå fra det miljøet, da må du vurdere, er du medisinsk egnet? Og det går på sånn som er behandlingen risikofylt. Eller er det hensiktsmessig? Altså oppnår du det du har tenkt det? Og så skal vi vurdere det om du er psykosocialt egnet. Og da er det i dag et kriterium at et stabilt samboende par. Og er barnet egnet til å ta omsorg, paret egnet til å ta omsorg for barnet? Altså barnets beste. Og det er da selvfølgelig en vurdering. Og så kommer det jo selvfølgelig inn, det er behandlingen tillatt. Og det er jo da når vi har mann-kvinne eller kvinne-kvinne i stabilt forhold, så er det tillatt. Mens det er nei da i enslige og homofile par, sæddonasjon med ukjent giver, eggdonasjon og surrogati. Så når det der står nei, så spiller det ingen rolle om de er aldri så egnet. Og de som ikke får behandling, de som får nei, de har en verden å ta av. Og det er, vi vet ikke lenger, men det er sånn størrelsesorden, 4000 klinikker som tilbyr assistert befruktning i verden. Og de aller fleste av de opererer i en ganske tøff, i et tøft privat helsemarked. Det er nesten bare vår del av verden hvor det er flertallet er offentlig. Så hva var oppspillet til bioteknologinemnda? I dag setter jo ikke lenger biologien noe som klarer grenser for hvem som skal få barn. Reproduksjonsturismen er lagt til, og den blir bare mer og mer effektiv. De strukturerne du ser i utlandet, de blir bare mer og mer effektive. Det er tastetrykk unna for de fleste. I dag er det et par, enten heterofilt eller lesbisk, som bor i stabilt samliv, som kan tilbys. Legen må vurdere kommende barnets tarv. Og skal vi beholde grensene i norsk lov? Og hva er velbegrunnet forskjellsbehandling, og hva er diskriminering når det gjelder assistert befruktning? Jeg skal ikke gi noe svar her. Men vi skal ha fire innledere. Det ene er Vidar von Dyring, en gynekolog, medisinsk ansvarlig ved fertilitetsseksjonen på St. Olav. Og har jobbet med infertilitet siden midten av 80-årene. Jeg hører med til pionergenerasjonen som i løpet av 10 år er pensjonert. Sånn er livet. Da kommer det inn andre folk. Så er det mora meg med, og det får dere tidligere med, dere som er innledere. Og ser ikke andre bilder som ligger på nettet. Og da har jo Vidar selvfølgelig lagt ut fisking på Hitra. For det er da hans store lidenskap. Marte Valstad er spesialist i allmennmedisin, fastlege på Ranheim. Har vært veldig aktiv i legeforeningen og ulike fagfora. Og måtte i denne sammenhengen representere en yrkesgruppe som møter ofte de her pasientene barneønsker først.
Og Marte er sånn, vil gjerne vises på nettet som, sporty. Så det får vi nå ta med oss. Så har vi Hans-Petter Graver, som er jurist og professor og dekan på juridiske fakultet, fagmann i ulike fagfora, forvaltningsrett og EØS-rett, og mye brukt i forbindelse med offentlige utredninger, men i tillegg så underviser, forfatter og debattant. Og der fant jeg ikke noe sportsbilde. Så det er litt mer urbant aktivitet. Det er visst nok fra en rettssak i London, hvor dere færre vandrer på gata. Så har vi Sara Mats Asme Rasmussen, syrisk-norsk, tidligere koordinator i Liberalt laboratorium, skribent, spaltist, samfunnsdebattant, kulturell muslim og en transperson, og arbeider for muslime kvinners og homofiles og transpersoners rettigheter. Og jeg kaller det en uredd debattant. Og her har vi nå et bilde jeg har funnet på nettet, hvor nettopp er en uredd debattant. Og ikke alltid det går like enkelt å fronte de interessene. Så har vi Berge Solberg, professor på NTNU, etiker og filosof. Vi jobber mye med bioetikk, også medlem av Bioteknologinemnda. Og der lette jeg også på nettet for å finne et bilde, og sånn jeg fant det, så måtte jeg spørre Berge da, er det der deg? Ja, sånn. Det var fra min periode som skiboms i Colorado. Så etikken tok meg sånn. Da overlater jeg scenen til neste mann som skal da snakke her, og det er da Vidar Dyring. Hvis jeg får da manøvrert min Mac som jeg har brukt i... Ja, det gikk. Vær så god, Vidar Dyring.